Bare høre på jodlingen min. Ok. Ja. Kom igjen. Ok. Jollehihu, jollehihu. Hei, folkens. Hallo. Så. Ja. Ja. Det er litt sånn at vi merker at det er sånn rar stemning nå. Vi gruer oss veldig til denne videoen her, egentlig. Jeg gleder meg også, da, men fordi vi skal jo da utfordre hverandre til å gjøre tingene. Og, eller vi skal liksom ta stensakspapir. Den som taper får en challenge, og det må si ja. Så det her er egentlig bare en video hvor vi dummer oss selv 100% ut, liksom. Ja. Det kan ikke bli noe bra. Altså, det gøy hvis du liksom må gjøre en del ting, men altså, jeg, ikke sant? Og så er jeg sånn stress over... For nå er det mest voksne, så det er på en måte greit. Ja, jeg bare håper ikke vi møter noen vi kjenner. Det er det som jeg er nervøs om. Så, ja, vi skal egentlig bare ja, ta snakket papir, og så den som taper for en utfordring, og sånn ja. Skal vi gjøre. Så det blir en video på Behagelig kanal, yeah. Og en på en som viser kanal. Så det er. Skal vi ta det? Stein, saks, papir. Nei. Stein, saks, papir. Stein, saks, papir. Ja! Jeg tror jeg tar det. Ok, jeg begynner. For så vidt lett med deg, ok? Ok. Du skal gå og stelle deg. Nei! På trikkesiden der det flest folk. Men du skal ha dopapir. Enkelt. Etten fast i sko. Jeg tenker at den burde... Da burde jeg kåpe deg. Hengende liksom ut et eller annet sted. Åh, det er så flert! Jeg vil ikke bli kjent med de menneskene uansett. Du har veldig bra innstilling. Jeg skal gå bort til trikkstoppet. Ja, nå er det litt folk der, så jeg tenker at du bare... Ok, det er ikke så mye, så det er ikke så ille egentlig. Så vi bare... Forlater deg! Det går nå. Du kunne jo sagt det. Nå kommer deg! Der, ja, der går du. Ok, der er. Da alle bussene og trikkene kjørte for henne. Ja, men det... Og hun jenta bare, oi, mamma, se! Sånn, da var du ferdig med din. Det var faktisk verre enn jeg trodde. Det hørtes ikke så ille ut, så bare... Jeg fikk melding nettopp fra deg. Ja, jeg bare... Alle på bussen glor skikkelig. Ja. Fordi bussen kom jo foran. Alle som satt på bussen og kjørte for meg bare... Og hun lille jenta bare, mamma, se det! Oi, hun bare, opps! Ja, det var, ok, det var en fin følelse. Men det var ingen som var snill nok til å si det fra, det overrasket meg egentlig. Eller sånn der, jeg hadde sett meg at noen bare tilfeldig, sånn diskret, tråkka på. Liksom, sånn. Du viste så bra. Det var sånn, tråkka liksom på den, sånn at den skulle slippe. Sånn at den gikk av uten å si noe. Nei, det hadde jeg gjort, tror jeg. Ja, det, og jeg hadde sagt det. Jeg skal gjøre det neste gang, fordi det var ganske ille. Hva da? Du skal? Jeg skal gjøre det på, hvis jeg ser noen gå med dopapir, ja, så skal jeg gjøre det. Ja, fordi du kjente på hvordan du føltes. Ja. Ja, ja. Sånn, da er det en ny steg, sex og pyr da. Ok, er du klar? Stein, saks, papir. Stein, saks, papir. Stein, saks, papir. Stein, saks, papir. Yes! Helsikke! Ok. Ok, siden... har du lyst på en kaffe? Ja. Ja. Da skal du gå inn på den kaféen der borte. Og så får du den her. Men du skal ikke vise den med en gang. Du skal... Prøv å prute på kaffen først. Nei. Den. Man pruter ikke i Norge. Å, herregud, hva har det? Ja, du kan prøve å få en stor kaffe til liten pris. Åh, nei. Men si at du må komme deg hjem til Nesodden, og du må ha råd til billett og sånn. Å, herregud.
Oj, men hvis det ikke går så må du uansett, da bare betaler du. Jeg vet det, men det her det verste jeg har vært på. Hei. En havrelatte. Ja. Fra den store eller liten? Stor. Hvor du tar mer sitt her? Sitte her, Emil. 54. Jeg må tenke, fordi jeg sa billett etterpå, så da har jeg ikke nok. Men det noen måte man kan få den til å bli litt billigere på? Som om man fjerner noe, eller mindre, hvor mye er kostet det sånn? Hvis det en liten, så det, en liten 48. Så det veldig hvis, liten prisforskjell. En svart, helt svart kaffe, hva det da? Helt svart. Den billigste helt svart i stor kopp 37 og 31 i liten. Ok, da tar jeg en liten. Mm. Ja. Ok. Ok, da Jenny ferdig med sin challenge. Jeg skjønner at jeg føler meg sånn dårlig. Men det gikk bedre enn du trodde da. Ja. Var det ikke litt mer skummelt å tenke på enn å gjøre det? Jo, men så var jeg ikke helt sånn at ah, billigere, billigere. Så har vi en svart kaffe. Yeah. Og imens vi drikker den, så kan vi ta oss der så fin yes. en gang. Stein, saks, papir. Yes! Faderland. Stein, saks, papir. Faderland. Åh, får jeg en til da? Åh, herregud. Ok. Nå får du si hva den da. Dette går ikke veldig bra for meg, så det Ok, jeg har... To som det liksom litt like, så jeg vet ikke om jeg skal ta de to forskjellige, om jeg skal tenke at du kan bestemme. Hmm. Det veldig snilt å la meg bestemme. Ok, du kan velge da. Ja. Enten så skal du gå bort til noen på gata og jodle. Ok, den litt, den morsom. Jeg kan bare, du bare snakke om jodlingen din. Ok, ja. Ja, den morsom, ikke sant? Ja, kanskje vi skal ta i to, da. Så har jeg en til etterpå. Nei. Men det liksom, den andre er også, går bort til noen på gata og gjør noe. Ok. Så det morsomme begge to. Ok, da tar jeg og jodler. Ja. Skal vi drikke kaffen? Så ser man det jodler. Ok. Har du jodlet før? Nei. Ok, jeg merker at jeg litt mer nervøs nå enn jeg var i stad. Ja. Unnskyld. Hei. Det kanskje litt sånn rart spørsmål, men jeg har hørt av vennene mine at jeg er flink til å jodle, så vet jeg ikke helt om jeg tror på dem. Og skal vi ha sånn konkurranse på skolen? Så om du bare... Høre på jodlingen min. Ok. Ja. Kom igjen. Ok. Jolle hi-ho, jolle hi-ho, jolle-lalalalali-ho. Det var det greia, ja. Ja, det det jeg kan. Skal jeg fra 1 til 10 da, eller noe sånt? Ja, jeg tror det lurt. 5, ikke? Ja. Hva tenker du jeg burde jobbe med? Det tøft å tørre. Ja. Kan jeg få 1 når du tørr? Er hvor jeg tør? Nei, ikke. Så bare gå en høyt opp, sånn? Nei, hvis du bare prøver litt ekstra, så skal vi se. Jolle hippo, jolle hippo. Ja, for det sant. Du tuller ikke. Nei, nei, nei. Er det sant? Nei, du tuller med meg, gjør du? Med hva? Nei, du skal, du gjør det du sier du skal. Ja, jeg skal. Det tar for sånn. Ok, han må ikke se at jeg filmer. Han var lydtekniker! Nei, jeg skjønte at det var noe, for han var så engasjert. Du sto der i 5 minutter og snakket med han. Og så var det sånn, jeg trodde det var ferdig. Jeg har snakket om de
spennet var liksom, jeg hadde ikke så stort spenn, så jeg kunne prøve igjen. Så jeg måtte gjøre det igjen. Ja, jeg hørte det, bare jodlinga. Jeg satt den ringen til, og så hørte jeg at du begynte å jodle igjen. Jeg bare, hva skjer nå? Okay, det er så unaturlig å lene seg inn i denne. Da, jeg synes vi har det ganske flinke. Ja. Nå, ja. Og det har vært gøy. Det har vært gøy. Ja. Så, jeg føler sånn skikkelig mestringsfølelse nå. Ja. For det liksom jeg klart. Jeg skjønner at jeg skjelver fortsatt. Jeg litt nervøs fortsatt. Men vi håper dere likte videoen. Ja. Så da det en video på hver av kanalene våre, da, hvor ja. Vi gjør noe flaut. Så sjekk ut begge kanalene for å se alt vi har gjort. Alt ligger i description. Ja. Ja. Description. Nå skal vi ha en deilig lunsj, og så ja. Sier vi ha det. Ha det.